Som vi kan se og høre, synes mange det er veldig morsomt å være på kurs på et av Norges blindeforbund sine syn- og mestringssentre. Disse finner vi i Hurdal nord for Oslo, på Askøy utenfor Bergen og på Evenes mellom Harstad og Narvik. Med toppmoderne fasiliteter tilbys blinde og svaksynte ulike typer kurs til hjelp i dagliglivet. Sentrene har mange fellestrekk, samtidig som hvert enkelt har sine spesialiteter. Å oppleve ny mestring er kjernen i mange av aktivitetene. Men på Hurdalssenteret er det også mulig å prøve ting du aldri trodde du skulle klare. Vi ser Hege sveve over Hurdalssjøen på en såkalt zipline, før hun lander trygt på andre siden. Så kommer Eva etter og lander like trygt. Og tårene rinner, vet du. Ja, det var veldig å kaste seg ut i det ukjente. Ja. Særlig når jeg ikke ser hvor jeg havner hen. Riktig. Eva og Hege er nå på sitt andre kurs, men Eva var opprinnelig litt skeptisk. Jeg tenkte at dette trenger jo ikke jeg. Ja. Dette assosierte ikke jeg meg med. Mm. Men når synet ble litt verre, behovet for hjelp ble litt større, så begynte jeg å undersøke litt på nytt, og da virker det jo faktisk veldig bra, synes jeg. Og når jeg fikk kommet hit første gangen og opplevd de hjelpemidler som finnes, som faktisk kan gjøre meg litt mindre sliten i hverdagen, hvor deilig det var å få et slags avbrekk at ja, hvis jeg bruker en stokk, så tar folk mer hensyn og jeg blir mindre sliten. Utrolig deilig. Og spesielt kjekt var det å treffe andre, synes jeg, som har også synsproblemer, og høre andres erfaringer. Mm. Og det å, spesielt det å treffe folk på min egen alder, som har samme problemene og utfordringene. Mm. På Blindeforbundets senter er det mange spennende aktivitetstilbud. Ved hjelp av slike lyder kan man som blind og svaksynt få glede av å skyte på blink. Dess lysere lyd man hører i det man trykker av, jo nærmere midten av blinken treffer man. Rødt lys viser bom, og grønt lys viser treff. Geir Arne og Harald Henning forteller begge om hva det har betydd for dem å komme på kurs. Veldig positiv opplevelse. Jeg anbefaler alle å prøve en slik ting som dette her. Hvorfor det? For at ingenting å være rett, og det gir veldig mye. Jeg setter jo pris på den lærdommen vi får, og takler hverdagen, for det er jo det det går på. Og at, vi har jo blitt satt litt ut av spill når du blir svaksynt, så enkelt som om jeg mistet det, eller ikke kunne kjøre bil lenger. Og det er, du er noen ganger i kjelleren hjemme det, enkelte ganger, og når du kommer hit så tenker du nesten ikke på det engang, vet du. For det, da er vi der alle sammen, i samme bås. Så skal vi videre til systua, hvor fire damer er i full sving med ulike aktiviteter. Lengre inne finner vi Monica, som driver med steinsliping. Videre får Monica hjelp av en instruktør til å bruke en lese-TV som hjelpemiddel når hun skal strikke. I stedet for å måtte holde strikketøyet helt opp i fjeset, ser hun nå alt hun gjør på den store skjermen. Monica har fått en lignende lese-TV hjemme, som hun kan bruke til å lese aviser og bøker. Dette har fått stor betydning for henne. Jeg var veldig glad i å lese før, men det stoppa seg sjøl. Nå synes Victor. Nå kan jeg lese avisen med å legge den her og se på skjermen hva som står. Jeg slipper å sitte helt inni skjermen. Jeg bare forstørrer opp ettersom jeg ønsker det sjøl. Og jeg har fått nesten, som jeg vil si, jeg har nesten fått en ny verden. Guri meg. Jeg må nok øve mer på dette, tror jeg. Jeg har brukt ganske lenge på den terskelen å komme meg hit. Men etter at jeg begynte her i februar, nå er det tredje kurset mitt jeg er på siden februar i år. Og jeg angrer ikke på noe. Så er vi i Sansestien ute i naturen på Hurdalssenteret med en gruppe som kjenner på ulike skulpturer og får ulike sanseopplevelser. Aktivitetstilbudene varierer noe fra senter til senter, men alle finner noe etter sin smak. Med bålkos og sosialt fellesskap skal det mye til å ikke trives på kurs. Jeg er så lykkelig.
Med flott utsikt over Hurdalssjøen ligger gymsalen, hvor en gjeng er i gang med en skikkelig økt på spinningsykkelen. Det skal være seit, kom igjen! Eva er tydeligvis en som liker utfordringer. Her gir hun seg i kast med klatreveggen. Så fortsettes det med fritid og nye kurstimer. Her er tips og triks med iPad og nettbrett. Men når dagen lir mot slutten, er det deilig med tur i boblebadet. Eller et svalestup i svømmebassenget som man finner på Hurdal og her på Solvik syn- og mestringssenter. Solvik-senteret ligger på Askøy utenfor Bergen, og vi skal nå få være med på et nytt kurs. Her på kjøkkenet skal Bodil, Lars og Johannes lære å lage en ovnsrett med torsk, helt fra bunnen av. Mange som blir svaksynte synes det blir vanskeligere å lage mat selv. På kursene lærer man hvordan man med enkle hjelpemidler kan klare veldig mye av det man har gjort før. En talende vekt med litt spesielle funksjoner er et uvurderlig hjelpemiddel. Du, det har vært en tøff time, men jeg tror dette her, utfallet til slutt blir veldig bra. Det har jeg inntrykk av. Vi er veldig spent. Johannes har vært på flere kurs og forteller om hvorfor de har vært viktig for ham. Veldig viktig. Først lærer jeg jo en god del. Men det som er veldig greit, det er også å komme inn blant nye venner som i grunn har det samme problemet som jeg selv har. Det er synet. Vi kan hjelpe hverandre, og vi støtter hverandre. Og å treffe de igjen, det, for meg det, betyr det veldig mye. Ja, du, det er veldig, det smaker veldig deilig, det her. For første gangen så er vi kry av dette resultatet. Er ikke dere enige? Ja, helt klart. Etter kjøkkentreningen treffer vi igjen Bodil, som nå skal ha opplæring i data for svaksynte. Hun er en av mange som etter synstap har strevd mye med dette, men som forteller om hva slags hjelp hun nå har fått på kurset. Jeg opplever det som en fantastisk at jeg kan klare å bruke data, så det er så herlig. Jeg kommer jo ikke inn i min egen bank. Nei, det vil si at vi bør egentlig inn på internett i morgen og så komme ja. I banken. I et naborom sitter Bjørg og Birgit og strikker. Birgit forteller at det var vanskelig å møte den nye hverdagen som synshemmet, også med tanke på strikkingen som hun var så glad i. Vet du at da, i fakta, jeg mistet motet. Jeg synes ingenting var kjekt. Før jeg kom hit. Jeg har lært fabelagt mye. Og så er det jo de lærerne vi har. De er jo så hjelpsomme. Solvik-senteret ligger med sjøen som nærmeste nabo, og med egen båt er det gode muligheter for en fisketur på fjorden. Med frisk, salt havlukt er det avslappende å la snøret gli over rekka ut i sjøen. Noe av det viktigste på våre kurs er å spise god mat, ha det hyggelig sosialt og få nye venner. Våre kjøkken gjør sitt ytterste for å servere både god, variert, sunn og lekker mat til våre kursdeltakere. På Blindeforbundets tredje senter ved Evenes i Nordland er vi nå med på familiesamling. Her er ungene i full gang med å lage og pynte muffins. Videre står selvsagt quiz og bingo for barna på programmet. Her er bingo. En liten applaus for Emma som fikk første bingo. Det blir også tid for barna i badestampen i senterets hage. Så er det klart for natursti rundt senteret, og nok en gang stiller ungdomslederne seg selv til disposisjon. Og Sanna får inn en fulltreffer av en bløt svamp rett i fjeset på Tolle. Familien Lindgaard er nå på sitt andre kurs på Evenes, og forteller at de har lært mye nytt, selv om de egentlig følte på forhånd de ikke trengte kursene. Vi fikk mange overraskelser på at liksom, det er mye vi ikke kan enda, rett og slett. Og bli kjent med nye familier som vi hadde kontakt med etterpå, og
Ja. Og vi, det at vi var her en uke, hele familien, det er ikke bare for hun som har i synshemming, men også for store søster som også blir sett og snakket med. Og, ja, det var gull verdt. Med strålende sol fra nesten skyfri himmel er det en perfekt dag å ta seg ut på tur fra Evenes-senteret. I dag er hele leiren på farten, og barna finner stadig skatter i skogen. Både firkløvere, men også en fin utsikt utover vannet. Jeg synes at å være på denne leiren, det synes jeg er faktisk veldig artig. Man får masse nye venner. Altså. Hele leiren koser seg på stranden ved det flotte vannet, og det er grilling av pølser, pinnebrød og andre godsaker. Torstein har med seg mor og resten av familien på leiren. Han trives veldig godt med mange av tingene han har fått være med på. Her på rommet og snekre. Bor på havet og skal sparkesykkel. Det betyr mye det å kunne treffe andre og gjøre ting i lag med andre og se at det er ingenting som er umulig. Det er bare at man ordner det og tilrettelegger det, så går det meste bra. Og det å se at de som er voksen og har synshemming klarer seg like godt når de er voksen som min gutt klarer det som er liten. Årets leirsjef er Unn Tone, som selv er synshemmet. Hun forteller hva Evenes-senteret og de menneskene hun har møtt her har betydd for henne. Man har fått kjennskap til at ting kan løses, og ting kan, verden er ikke rastig sammen. Man ser det at man lærer seg å leve med det og ta utfordringer. Så er det fellessamling og tid for den store tautrekkingskonkurransen som alle har gledet seg til. Og selv om ungdomslederne kjemper tappert, må de til slutt gi tapt for alle barna på leiren. Nå skal vi være med Ernst og Synøve, som med hjelp av ledsagere skal på skitur. Mange blinde og svaksynte synes det er et savn å ikke lenger kunne gå på ski slik de gjorde før. Slik trenger det ikke være. Hvert år arrangeres det skikurs på flere av våre sentre. Ferdig smurte ski er en del av opplegget. Vi har eget smøreteam på senteret, som smører skia for oss. Du da går rett på siden med. Ja, jeg skal gå på andre siden. Og så er søndagsturen i gang. Yes, ja. Høres bra ut. Ja. Med god kommunikasjon med sin ledsager klarer Synøve å føle seg trygg, også i nedoverbakkene. For at jeg altså ikke skal bli redd, så holder jeg i staven din. Og hvis jeg synes det går for fort, så må du ploge og bremse for oss begge. Jeg tenkte sånn selv, blind, jeg er ikke blind, blindeforbundet er ikke for meg. Så jeg kom inn rent tilfeldig, og jeg tror kanskje det er mange som meg. Det er plass til begge. Kom igjen. Så det å få lov å komme på Hurdal og gjøre det jeg synes er aller morsomst her i verden, å gå på ski, det er helt fantastisk. Skiuka har betydd veldig mye. Jeg hadde et sterkt ønske om å få gått på ski igjen. Fikk plass her på Hurdal. Kom opp og har hatt en uke hvor jeg gikk fra knall og fall til å oppleve fantastisk mestringsfølelse bare på disse 5 dagene. På Blindeforbundets senter er det enda flere tilbud for trening og mestring. Man kan få opplæring i bruk av telefonavisen og lignende hjelpemidler. Man kan få time med våre synspedagoger som kan gi råd og hjelp til å finne de rette hjelpemidlene for lesing. Man kan få trene på kreativ bruk av lese-TV og opplæring med den såkalte Daisy-spilleren som spiller lydbøker. Og enda er det flere tilbud som er laget for å gi blinde og svaksynte et fornyet syn på livet. Veldig greit med Blindeforbundet. Jeg hadde aldri trodd det gikk an å bli så glad og fornøyd. Kom opp i støkken.